Det er veldig mange ting jeg har lyst til å gjøre. Så det er så vanskelig å skvenke det inn. Men jeg kunne tatt noen gullmedaljer. Så det skulle være kult når jeg pensjonerer meg, at miljøet er 10 ganger så stort. Og da vil jeg at jeg har lagt inn innsatsen på at det skal skje. Man må finne de som er skikkelig motivert, og så må man ta tak i de, og så må man hjelpe de. For meg har det egentlig bare vært en sånn at det begynte litt, men en sånn liten snøball som bare rullet og rullet. Så nå er det liksom bare hele livet mitt. Sporten den hemmer deg liksom ikke. Den tar vare på deg. Og det er under en måte alle å ha et eller annet som, bare, som du kan vokse sammen med. Hun har alltid sagt. De har stått bak meg hele veien. Det er helt utrolig takknemlig for alt det de har gjort med meg. Hvis ikke jeg drar på trening, så er det ingen som sier fra. Det er jeg som må pushe meg selv til å dra på trening og trene rutinert og ha disiplin. Ellers så vil jeg aldri ha noe progresjon. And we're